boklyrikken og sanglyrikken står hverandre egentlig veldig nær, men har likevel blitt nesten to sånne parallelle univers med alt for få berøringspunkter. Boklyrikken er kanskje den minst utbredte sjanger, men sanglyrikken faktisk er den mest utbredte. Og når det kommer til status og så er det nesten motsatt at boklyrikken har en veldig, veldig status I det litterære miljøet, mens sanglyrikken har vært, hatt en veldig lav status. Og derfor det å kunne... Jeg har jo mange ganger sittet I salen hvor enten Ole Paus eller Lars Saabye Christensen har vært på scenen. Og når det gikk opp for meg at jeg skulle sitte på scenen med dere to, så kjente jeg en sånn svimmelhet som jeg husker fra guttedagene. Hvor jeg leste Donald. Da, Donald jo liksom I ett univers, og så Mickey Mouse I et annet. Men så var det en episode hvor Mickey Mouse kom inn I en Donald-episode. Og hvor liksom de to verdenene møttes. Det husker jeg veldig godt. Det et spørsmål om hvem av oss som Donald, da. Ja. Og hvem Mickey Mouse? Ja. Jeg har katt, så jeg blir Mickey Mouse. Jeg tok med... Debutbøkene, de to debutsamlingene til hver av dere. Ole Paus tekster fra en trapp. Lars Saabye Christensen, historien om Gly. Den gikk I flere opplag. Den fikk Tarjei Vesaas debutantpris. Jeg har også tatt med de to foreløpig siste samlingene fra begge. Cargo av Lars og Blomstene ved Amras, Ole Paus. Så tenkte jeg å spørre deg, Lars... Da du debuterte med historien om Gly I 1976, så var Ole I ferd med å avrunde liksom første kapittel av sitt virke, den unge visesangeren, og gå videre mot pausposten. Hvordan hadde du før din egen debut opplevd det han holdt på med? Jeg var med hånd på hjertet en stor Ole Paus-fan fra første stund. For det første fordi jeg alltid hadde vært opptatt av musikken og alltid så selv og opplevde selv den nære forbindelsen mellom poesien og musikken poesien og rytmen poesien og harmonien og disharmonien og tidlig på nå det vel ikke noen bombe å si at jeg var ganske opptatt av en band som het Beatles men jeg var også opptatt av veldig opptatt av Cornelis Fresvik på 60-tallet og synes han sang noe som jeg ikke fant I som jeg ikke hørte I Norge rett og slett og også nærheten til tekster som man kunne forstå umiddelbart Preussen hørte jeg selvfølgelig på men mellom meg og Preussen så sto det et helt batteri eller en hel mur av altså foreldre, barnetime, gamle tanter, alt mulig. Jeg kom ikke over til, jeg orket ikke, jeg kom ikke over til Preussen. Det gjorde jeg først mye senere, rett og slett. Så når Ole kom med sine plater, så var det en lykke å oppleve, husker jeg. Og jeg var veldig opptatt av... tekstene til Ole, som jeg alltid har syntes har vært ekstremt gode, og jeg hørte på Ole helt fra den første platen din der inne, der ute. Og jeg husker særlig en sang jeg var veldig glad I, det gamle Haien. Og med Garman så var liksom tingene avgjort. Garman fremdeles, synes jeg, en av de aller beste altså jeg vil kalle den der, altså platene norske platene som kommet ut. Og derfor ble jeg alltid på 80-tallet litt sånn uggen når man snakket om at man liksom fant opp rock på norsk på den tiden. Ja. Det var liksom, det ikke noen som har vært borte I det før liksom? Og det hadde Ole vært til de grader. Og for meg var det altså en sånn inspirasjon fordi jeg ønsket også selv å nærme meg sangteksten i poesien og derfor betydde Oles plater veldig mye for meg jeg har faktisk bare for å avrunde
skrevet en roman hvor en av hovedpersonen går rundt og drømmer at han Ole Paus. Da du hardcore-fan. Den heter Billetten, den en meget ukjent roman, men jeg har skrevet den. Det ikke, nei, dette, nå har ikke jeg gått og hørt mer. Dette var utrolig rørende, og jeg ble veldig stolt, veldig, veldig stolt. Og dette kan bli en sånn kveld, vi sitter bare og utveksler ekstreme komplimenter til hverandre. Og det skal vi gjøre resten av spillet. Det er ikke noe, og det vil ikke være, i hvert fall fra min side, det vil ikke være et eneste løgnaktig ord i det, for at det er enkelte som er gudgitte fortellere til alle som i nærheten av nedslagsfeltet deres, og Lars en sånn, og kanskje en av de vanskeligste litterære sjangerne, tror jeg, da, for jeg er ikke noen forfatter selv, men jeg tror at novellen kanskje den mest krevende av alle idrettsgrenene i så måte. Mm. Novellen på en måte 800 meteren i friidrett. Absolutt. Ikke riktig? Jo, for du må være så krystallklart tenkt, og veien, forløsningen må være så uventet, eller bør da. Mm. Og samtidig skal det være hjerteskjærende. Det er en sånn virkelig sånn katarsisøvelse. Og det er det. Alt du gjør, alt du tar i, blir jo på en måte til stor litteratur, men jeg synes det sånn, det en novelle som kanskje har det med meg å gjøre da, men Heisen til Oscar Wilde, det er en rystende fortelling, og også det er fra alle, nå, jeg prater meg helt fort, og det er rett og slett, jeg sitter her og er starstruck, så da låter det sånn, men også han stakkars gutten som har faren som setter skokrem i håret sitt for å virke mer attraktiv på damene, altså, du ser dem, og du befolker et helt univers. Og det er det som er så fantastisk med det du skriver, at du skaper universet om på ny for oss som leser det. Mm. Og av og til så blir det forferdelig. Altså, Maskeblomstfamilien var en rystende bok på en annen måte. Mm. Men vi snakket om det på bakrommet her nede før vi kom ut nå, at plutselig så er vi blitt eldre. vi opplever som om vi skal være 20-åringer, og vi møtte hverandre sånn, i dørene og på gaten hvor Lars solgte diktene sine, og vi drømte om en virkelighet som ikke eksisterte enda. Mm. Og så er det gått 5-10 år, og nå er vi seniorgenerasjonen. Ja, vi er visst det. Hvordan kjennes det da? Nei, jeg synes det er ganske ok. Det er absolutt. Det er i hvert fall ok. Det er fint. Jeg vet ikke hvordan du har det, men jeg husker at jeg... Altså, når man 20 år og selger dikt på gaten, så har man... Altså, man vet ikke hva det er vi sier å være forfatter, men jeg tror jeg på en måte har forsøkt hele tiden å være lojal mot den tankegangen eller klangbunnen jeg hadde den gangen. Jeg vet ikke om jeg klarte det, men jeg prøver på det. Mm. Har du forsøkt noe annet? Ja, det gikk gærent. Det gikk feil. Jeg fikk ikke til, gjorde ikke det. Det har slått meg hvor mye dere har til felles. Det ligger 6 år mellom fødselstidspunktet og faktisk også bokdebuttidspunktet. Men jeg tenker på, jeg gikk nettopp igjennom Øystein Rothems litteraturhistorie om etterkrigstiden, som et respektabelt standardverk. 2200 sider som tar for seg norsk litteratur fra 1945 til 1998. Og hvor det også står respekt av at han, av de 2200 sidene, så bruker han faktisk hele 700 sider på lyrikken. Nesten en tredjedel. Mm. Lyrikken i Norge fra 45 til 98. Men så begynte jeg å se hvordan behandler han sanglyrikken. Og da talte jeg at han, av de 700 sidene om lyrikk, så brukte han 7 sider på sanglyrikken. Og det eneste stedet hvor sanglyrikken trekkes inn i en sånn kapitteloverskrift og får litt sånn begrepsstatus, det er interessant i denne sammenhengen, det et kapittel på 2 sider som heter Sanglyrikk og undergrunnspoesi. Og da er vi faktisk veldig nær starten
for begge dere. Du starter som sangpoet, og du starter som undergrunnspoet. Så dere kommer litt sånn begge fra utsiden av liksom det mer sånn etablert litterære. Ja, det gjør man. Men det gjør man ikke alltid det. Når man finner seg en vei inn, så er det ikke sikkert om man liker seg der inne. Den eneste perioden I mitt forfatterliv hvor jeg har vært knyttet til et miljø og har hatt utbytte av det, det var på den tiden før jeg debuterte, rett og slett. Dikt og datt. Dikt og datt, hvor man var et miljø som dyrket de samme tingene og leste hverandre. Og I dette fattigmiljøet på den tiden, da, så kan man senere se at det var folk der som altså, avdøde Thor Ulven, Nils Ytri, også død, Nils Fredrik Dahl, Elisabeth Hansen, Ingrid Elisabeth Hansen, og Ingvar, som også var I ytterkanten av dette, fordi han bodde et annet sted. Så det var et veldig, veldig... Og det var en veldig kreativ... Jeg hater det ordet, men en veldig fin skapende tid da. Og vi trakk jo på en måte 60-tallet med oss inn I 70-tallet. Det har jeg sånn inntrykk av at Ole også gjorde til en viss grad, fordi jeg tror ingen av oss var noe så fryktelig glad I hovedstrømningene på 70-tallet. Og der slår det meg at altså, du har en fascinerende, altså, jeg vil si litterær bakgrunn. Altså, du omgikkes... altså storheter I norsk litteratur. André Bjerke, Jens Bjørnebo, Sven Kjærup Bjørnebo. Ja. Ja, men det var jo rett og slett... Jeg ble samboer med Henny Moan. Ja. Og Henny nok kanskje det enkeltmenneske som har vært viktigst I mitt liv. Men jeg sier for da var jeg... Da hadde jeg skrev sanger, det var det jeg ville, og så møtte jeg Henny... utrolig urolig nyttårshelg I Trondheim. Og altså det var dårlig vær og alt var dårlig, men noe skinte da og det var henne og hun tok da meg under sine vinger og de var varme og store og vi ble værende sammen da I flere år og hun åpnet da sitt univers for meg og det den mest generøse menneske jeg har truffet I mitt liv. Og, altså, hun var jo gift med André Bjerke, og de var fortsatt venner. Og Jens var fetteren til André, og har også en nær venn av Henny. Og Harald Opstad, filosofen. Plutselig var det en helt... Altså, jeg var en bortløpt gutt fra øvre borgerskap I Oslo. Faren var general, og familien hadde... Altså, det yrke som jeg hadde lyst til å leve av, det eksisterte jo ikke enda. Altså det var visesanger, det fantes ikke. Du hadde Alf Prøysen, og så hadde du Vidar Sandbeck. Men de levde jo på en måte I ly av Arbeiderpartiet. Og slik at det var en sånn... Altså, Prøysen uten Arbeiderpartiet hadde ikke vært Prøysen. De holdt ham under hendene sine og hjalp ham frem, altså. Og det det som gjør for eksempel at jeg synes at Vidar Sandbeck en større lyriker enn Alf Prøysen. Men Henny ga meg alt dette. Og så ble da disse... svære folkene, André Bjerke og Jens Bjørnå, de ble interessert I det jeg lagde, og var interessert I meg, og ga meg sitt vennskap. Og også, ikke bare sånn, men så Gunnar Bull Gunnarsen og Harald Sverdrup herfra, fantastiske folk, grenseløs, generøse. Vi var heldige, vi som var I vår generasjon, for at den generasjon som gikk forut for oss, de var kanskje villere enn vi noensinne kunne drømme om å bli. Og de ga bort alt de hadde av vilskap for at noen skulle bære det videre. Ja, tror jeg. Men de forfatterne du da ble kjent med, respekterte de da at du valgte musikk, sangtekst, fremfor å skrive primært diktbøker? Jeg tror at hvis jeg primært hadde gått inn for å skrive diktbøker, så ville jeg aldri kunne blitt venner med dem. For jeg tror ikke at jeg hadde ikke orket å lese diktene mine. Jeg tror ikke det. Ikke sånn, men så... Men dette å lage viser og sånn, og skrive tekst og musikk selv, og det er en helt egen gren, tror jeg. Og slik jeg opplever, så det å skrive sanger og lage en låt, det er mye mer beslektet med billedkunsten, og egentlig aller mest med skulpturavdelingen. Mye mer enn lyrikk, tror jeg. Altså, for både Lars og du, dere skriver jo innmari gode tekster.
Men i det øyeblikket hvor teksten den renner på en måte ut av melodien, altså de to, de er født det er siamesiske tvillinger. Mm. Det er ikke mulig å skille dem ved fødselen, for at det henger ihop. Det er ikke snakk om bare å sette musikk til et dikt, eller sette ord til en melodi, men det er en helt egen form, slik jeg opplever det. Og jeg tror at det var sånn at de lot meg gå i fred, for hverken André eller Jens var spesielt vennlige, sånn mot kolleger. Det var ikke det. Nei. Nei, så det var en måte å slippe unna på. Ja, mm. Ja. Ja, veldig, veldig bra. Nei, så for en fin melodi. Å nei, for en fin melodi. Ja. Fin tekst. Ja. Lars, du var ikke noe konkurrent for dem, vet du. Nei, kanskje det var lurt. Ja. Ja, og så tror jeg at de var også nysgjerrige. Det var det, altså. Ja. Du nevnte at så kom 70-tallet. En annen parallell dere mellom er jo at i klassekampen 70-tall, altså dere kom jo begge fra borgerskapet. Generalsønn, arkitektsønn, med tilknytning til Oslo... Til og med tilknytning til Oslo. Til Oslo Vest. Ja. Og språklig sett så var dere relativt, og er konservative. I din debut så heter det siste avdeling i historien om Gly, etter Glys efter, latterdikt. Og du har jo heller ikke vært fremmed for efter. Nei. Efter dem. Ja. Så... Hvor klassebevisste ble dere på 70-tallet? Ja, selvfølgelig var klasse... Det kunne man nesten ikke unngå. Nei. Og bli med... Jeg vokste opp i et... arkitekt, faren min var arkitekt, moren min var hjemmeværende, som veldig mange i den generasjonen kvinner var, på godt og vondt. Og... kan ikke skryte på meg noe dårlig barndom eller noen ting, men klasse, altså det var i og for seg greit med 70-tallet at man så noen samfunnslinjer ganske tydelig, men hvordan man skulle håndtere de tingene synes jeg var ganske problematisk, rett og slett, og særlig når det grep inn i kunsten, altså hvor altså man hadde dette forferdelige uttrykket om at alt er politikk. Mm. Hvis man godtar et sånt uttrykk, så sier man at alt er en kampsone. Mm. Alt er arena for konflikt, uvilje, uvennskap, rett og slett. Og jeg går ikke med på det premisset. Jeg mener at det betyr ikke at, man skal ikke skrive på kunstens skyld, eller Gud vet hva. Men det finnes noen konflikter innenfor litteraturen og kunsten og sangen som ikke nødvendigvis er partipolitikk, som ikke nødvendigvis er klassepolitikk. Mm. En annen måte å stille det... Men det falt ikke i god jord. Nei, ikke sant? Nei. Fordi at i motsetning til veldig mange av forfatterne, musikerne på 70-tallet, så ble jo dere ikke ML-ere. Nei. Hvorfor ikke? Nei, det... Det er ingen som spurte. Nei, også, det var... Jeg var på et sånt møte på universitetet i Oslo. For da hadde sånne svære veggaviser, husker du det? Hvor det var sånn... Ja, og jeg syntes de var så komiske, og jeg syntes de folkene var så utrolig latterlige. Men så gjorde jeg en ting som er litt kry, da. Og det var sånn møte da, i Svensamfunnet, og det var sånn svært møte oppe på Fredrikke. De ble tatt opp, ikke sant? Gjorde det? Ja, det gjorde det. Ja, det er riktig. Men så, for at da improviserte jeg sånn ML-tale til de fremmøtte. Og det var bare sur, altså. Det var bare... Studenter, arbeidere, fiskere. Fremstøtta på den imperapeniske linja har den siste tida turde om å tra, og problemet er klart. Skal klassekampen gryde seg i strukturen eller motståndskomiteen? Nei og atter nei. Vi tokler ikke smekka i parteboka i revolusjonen. Hyla fascistene, tratta, driver ikke skvett i fremmerka. Ikke faen er student på seg. Er hore som kan gulpe seg folk og økne i råta. Og de satt som med tente øyne og var her. Så det der var jo ikke en politisk bevegelse. Det var jo rett og slett bare en russetid som gikk feil, altså. Det er veldig morsomt.
Men allikevel å stå på utsiden av dem og få dem ordentlig mot seg, for vi har jo da kolleger og jevngamle som har opplevd det, og det var nådeløst. Altså vi slapp fra det, for at vi var ikke, de kunne ikke ta oss på noe, for vi ga rett og slett litt for mye faen i det. Vi hadde ikke noen annen vei å gå enn det vi gikk. Men sånn, jeg tenker på sånn, vi snakket om Arne Falk, som da, ja, det ligger folk igjen på den veien, og det er et greit tankekors å ha. Ja, absolutt. Men man må heller ikke underkjenne i sånne store politiske og ideologiske bevegelser, så er det en ting som er en faktor som er veldig viktig når det gjelder rekrutteringen. Det, og det er vennskap, hvilke folk er det man kjenner, hvilken fest er det man blir bedt på. Og ML-erne hadde de fineste festene. De fineste jentene. Ja, de fineste jentene kanskje også. Så noen ganger er det tilfeldigheter hvor man havner i det politiske, i hvilken ytterkant nesten man havner på. Det er litt plagsomt å tenke på. Men det var også en bevegelse som skapte mange, mange uvenner og banesår. Uten å gå og drøye det for alt for mye. Da. Men det var et magert år for den ledende litteraturen på den tiden. Lars, du er jo kjent som til dels en sky person. Som forfatter har du hatt større suksess enn de aller fleste, både med tanke på kvantitet, men også kvalitet. Bestsellere som Beatles, Nordisk Råds litteraturpris. Og likevel så er det noe som driver deg mot scenen. Husker du? Altså, hvordan begynte dette med at du skulle på scenen? Og da, i parentes, Lars har jo en egen karriere som utøvende poet i flere band, Norsk Utflukt, Bjuken og så videre. Hvordan begynte dette? Det begynte, altså egentlig begynte ganske tidlig, fordi før jeg egentlig begynte å skrive dikt og fant ut at det var min vei i en sånn tenåringstid hvor man prøver seg på mange forskjellige spor, og det skal man gjøre. Så kjøpte jeg meg faktisk, fælt å si dette her nå, men jeg kjøpte meg en gitar og satt hjemme på rommet mitt og spilte, og det morsomste jeg visste, det var å lage sanger, og særlig etter jeg hadde hørt Cornelis Fresvik i første platen, Hans Smith, altså siste halvdel av 60-tallet. Men det er jo også det at jeg ble genuint interessert i tekstene til Beatles, og det begynte egentlig med det er tre utgivelser, og det ene er altså verdens beste single, som er Penny Lane og Strawberry Fields. Og det er sånn der, kanskje man har justert minnet sitt i ettertid, men det er liksom, Penny Lane gjorde meg til romanforfatter, og Strawberry Fields gjorde meg til poet. Altså det er to sider for meg av samme plate. Men det er refrenget i Ellen Rigby som huket seg fast i meg, som aldri har blitt kvitt, og det All the lonely people, where do they all come from? Og det er egentlig et sånt spørsmål som var en sånn helt grunnleggende opplevelse for meg, høre det spørsmålet sunget, sagt, skrevet. Og det er på en måte det spørsmålet jeg har forsøkt å svare på, og gi noen svar på i alle romanene og alle fortellingene jeg har skrevet etterpå. Så den der veien til musikken var nesten uten distanse. Det var ikke noe avstand mellom meg og musikken. Men så falt det seg slik at jeg ble interessert i blues-teksten. Altså jeg var, altså blues-poesien, som bluesen er en poetisk bevegelse også. Som den var en musikalsk bevegelse. Og da fikk jeg kontakt med Kåre Wiru. Og vi fant ut at vi skulle gjøre noe sammen. Og han satte sammen et band, og vi har gitt ut noen CD-er, og det var det som heter Godt voksen alder, og jeg husker jeg var ekstremt nervøs og redd for å gå på scenen, for det var noe helt annet enn å stå og lese. Men jeg vet ikke om det er gått over, men jeg har funnet ut at
poesien dør i diktsamlingene, men poesien lever i møte med lytterne. Mm. Så det var litt på poesiens vegne også? At ja, begge, jeg kan ikke skylde fra hverandre. Nei, jeg kan ikke skylde fra hverandre. Mm. Men alt dette følte jeg som en helt naturlig utvikling eller spor fra der jeg startet. Det ikke noe sånn svær usving eller dramatisk avgjørelse å ta for meg. Men, og jeg har jobbet sammen med mange musikere underveis også. Jeg trives veldig, veldig godt med det. Mm. Det er veldig rart, sånne sangtekster og altså den ultimate kjærlighetssangen og den ultimate kjærlighetsteksten egentlig, det er Biba på Lula She's My Baby. Mm. Det er en fantastisk sang. Mm. Altså bare å skrive og komme på det. Mm. Ja, det er jo en sånn primal uttrykk, liksom. Ja, mm. Ja, det er det. Men det er rart dette med at, skjønt, det er ikke så veldig rart, for det er, i hvert fall i Norge, så er dette helt nytt. Altså det der, det var med vår generasjon da, at folk begynte å skrive sangtekster fra et urbant Norge. Mm. Altså før det så var det, igjen, det er Prøysen og Sandvik, og så var det revyviser. Ja. Ja. Men i det store og det hele, sånne hverdagsskildringer, hverdagshistorier fra et bymiljø, mm. det var i grunnen, visebølgen som først kom med, og diktene som ble solgt på gaten. Mm. Mm. Og, så det er et helt nytt landskap som ble tegnet opp her, altså. Absolutt. Og det er noe som... Men jeg er også blitt veldig opptatt av revytradisjonen og de gamle revytekstene, ja. Hvor man kan finne helt vidunderlige sanger og linjer, og en beherskelse av språket som er helt suveren. Mm. Ja, altså Arne Svensen er en veldig... Arne Svensen, ja. Er ikke han fin? Mm. Så, alle kjenner Arne Svensen. Ja. Mm. Marskonkurransen og Seru. Og, utrolig fin. Altså, han var virkelig en stor visedikter. Han var en av de virkelig store. Ingen vet om han er. Og det blir jo en veldig viktig kapittel i ditt virke, når du liksom bryter opp fra det veldig sånn klassiske viseformatet og oppsøker skildringsvisen. Ja. Du oppsøker revyteksten også. Ja. Og du skriver dagsaktuelle tekster, altså Pausposten. Og så tar du det enda et skritt videre, så blir du revymester, altså. Ja, jeg vet ikke det, men jeg drev med revy i 12 år, og da var det bare det jeg gjorde. Og det endte jo med forferdelse, men det var smerten verd, altså. Det var virkelig, det var, jeg var jo med i revyen til Dag Frøland og Einar Skangbakke, og jeg likte jo å skrive på den måten, jeg likte jo innmari godt å få folk til å le. Jeg synes det er morsomt. Og, fortsatt? Ja, er du gæren. Ja, men det synes du også, det synes du også. Ja, ja, absolutt. Det er jo alle forfattere her. Det er sånn, man spør, ja, likte du den siste boka min? Ja. Men liksom det eneste jeg spør om er, ja, lo du? Ja. Det er det som er litt sånn. Men det er noe befriende med latteren som, i forhold til kunsten, forhold til uttrykket, fordi latteren er ekstremt viktig. Ja, så er det at det er en veldig grei og veldig direkte måte å ta tak i de sterkeste på. Mm. Altså, for at det er det som var så veldig flott med revy, i hvert fall noe av revytradisjonen, det var det at det var den svakeste måte å ta igjen overfor overmakten på. Ja. For overmakten kunne gjøre hva som helst, for det var arbeidsgiver, og det var politikere, og det var alle de der. Men de som da ble styrt, og som ble ansatt og ble avsatt, deres privilegium var å le av de andre. Og det er egentlig nettopp Arne Svensen og Finn Bø, og du ser også i krisetider under krig, for eksempel, hvor mye humor har å si for å smelte folk sammen. Absolutt. Ja. Og det, bare for å ta et poeng fra deg der, og det er jo noe som jeg bet meg veldig merke i, og som er ganske interessant, og det var jo i forbindelse med 22. juli. Ja. Så i slike krisesituasjoner og ekstreme situasjoner, så er det en sånn helt
naturlig impuls for menneskene å lete etter noe som kan sette ord på, noe som kan enten gi trøst eller lindring eller hva det nå er, eller kraft eller hva det skal være. Og man fant frem til sangene, og man fant frem til gamle sanger også. Man fant ikke frem til poesien. Nei. Poesien var utelatt fra det feltet hvor man søkte. Og det slo meg, har virkelig poesien gått så langt bort fra folk at det ikke er naturlig å gripe etter et nytt og moderne dikt som kan gi dem det de trenger? Og det satte nesten en støkk i meg. Det ble i hvert fall veldig tydelig at man kunne gripe til populærmusikken, man kunne gripe til tradisjonen, men man kunne ikke gripe til samtidslyrikken. Jeg tenkte over at fra innkjøpsordningen for ny norsk lyrikk ble innført i 1965 og frem til 2011 sommeren, hvor en generasjon ungdommer som er mine barn tilhører, grep til poesien, som man gjerne gjør i en krise. Så ble det utgitt ca. 5000 diktsamlinger i Norge. Og ikke én tekst derfra var det de unge grep til, men det var sangtekst. Blant annet en av dine. Det slo meg altså da jeg var nylig i London, i Foyles, verdens fineste bokhandel. Så var jeg oppe i poesietasjen i andre etasje, hvor fire respektable britiske forlag hadde utgitt hver sin diktantologi, som da var en nyhet. Og ved et merkelig, mysteriøst sammentreff, så hadde alle disse antologiene, uavhengig av hverandre, så hadde de uttrykket «by heart» i titlen. Så dette var en slags besinnelse på hva er det vi kan utenat? Ja, det er tankekors, og jeg var på det hver gang vi møtes, og da jeg var ferdig med, så tenkte jeg å kjøpe en diktsamling da, til de andre som jeg var sammen med der. Og så dro jeg inn til bokhandel både på Råde og i Moss flere, og ingen av dem hadde poesi. Ingen hadde den eneste diktsamling. Men du kunne kjøpe veldig mye krim, og så kunne du kjøpe datautstyr. Det er noe som har skjedd. Vi har laget oss en sivilisasjon som jeg ikke er helt sikker om vi kommer til å like til slutt. Det er igjen å tenke på sånn jeg er ikke så gammel, altså jeg er født etter krigen, men likevel krigen opptar meg, for det er bakteppet, det er liksom min families baktepper da, og man arver familiens baktepper, man gjør det. Men jeg tenker på Francis Bull, som holdt 13 taler på Grini, altså litteraturhistorieforedrag, og da satt han med fisker fra Telavågen, og det var altså folk som da satt og hadde gjennomgått forferdelige opplevelser i fangenskap, og der sitter gamle Francis Bull, som ikke var så gammel da. Der sitter han og holder lange foredrag om Bjørnson, om lyrikk, om poesi, om Olaf Bull, og han husker alle diktene uten at han husker. Altså, og dette ga disse menneskene som da satt og led noe forferdelig, det ga dem kraft og krefter til å overleve og gå inn i en virkelighet etterpå. Så ved at man kaster ut poesien sånn som vi gjør i vårt samfunn nå, og lyrikken, vi aner ikke hvilken skade vi gjør mot oss selv. Og det er et alvorlig politisk anliggende. Men vi får nok aldri en kulturminister som er villig til å take det. Nei, men det har også noe å gjøre med at modernismen på et tid vendte ryggen til leseren og ble seg selv nok. Og altså, lyrikken slo opp med leseren. Og lot leseren finne sine andre ting. Leseren blir aldri alene. Leseren finner sine uttrykk og sine ting. Det er diktet som ble alene. Noe av det som da skjedde, og er grunnen til at man griper til sangen når etter terroristen slo til, det er jo at det finnes et arsenal av de viktige følelser, og det finnes også noe så forbudt som noe som kan også være sentimentalt i sangtradisjonen, som man noen ganger lengter etter. Og det er forbudt i den modernistiske diktet. Det er på en måte drenert for den type følelser.
Og da blir det et motsetningsforhold mellom, veldig ofte mellom et publikum og en sjanger. Mm. Og det er problematisk. Mm. Utenopplæringen kom vel også litt i vanry da en generasjon av 68-ere følte seg traumatisert av at de måtte lære salmevers på skolen. Du blir ganske spennstig i hjerner av å pugge salmevers, altså. Mm. De har ikke vondt av det. Det er veldig mye sånn, jeg tror på å pugge, jeg tror det kan være ganske nyttig. Jeg pugget som var det. Jeg kunne nesten alle tekstene til Ole utenatt. Å oh, ja. Det er helt sant. Og flere paustekster enn salmevers, det må jeg innrømme. Det taler til din fordel. Og det som, jeg vet ikke om du fikk med deg, eller om du var blitt for stor den januar 73 da norsktoppen kom. Men da var jeg 14 og hadde fått en lydbåndopptaker med innebygd radio. Mm. Sånn at radioen gikk, men hvis det var noe jeg likte, så kunne jeg trykke på en knapp, og så... Og da kom jo... Leivoren var på norsktoppen. Nemlig. Og den slutter jo med salmetoner. Ja, fantastisk. Og jeg husker jo, jeg var tilbake og så på norsktoppen nå, uke for uke. Og det er jo veldig mye fint som var der, men når dine tekstsanger kom, så var det... For de andre sangene, de var sjangerdefinert. Dette er trist, eller dette er morsomt, eller dette er alvorlig, eller nå skal vi være glade. Men når dine sanger kom, så var det akkurat som det var en sånn karusell, hvor det var både grotesk og veldig poetisk sensitivt, og så var det alvorlig og plutselig helt komisk innenfor en og samme sang. Mm. Jo, men det er fint å si det, men dette gjelder jo i enda mye, mye større grad deg, Lars. For jeg mener, i ditt univers så er det jo... Altså, det er jo bare forskjellige måter å lyssette den samme virkeligheten på. Mm. Ikke sant? Men det jeg synes er så fantastisk, som jeg skjønner alle som ikke skriver melodiene selv til diktene sine. Jeg skjønner veldig godt at de savner det, altså det, men det er et ord som er veldig... Uglesett nå, da, jeg har vært lenge, og det er sentimentalitet. Mm. Men hvor mye befriende som ligger i sentimentalitet? Jeg bare husker jeg var barn. Jeg hadde en tante som var så innmari god til å synge sanger som var godt å gråte til. Altså, så jeg kunne sitte og grine over Vesleblakken, og gjerne om igjen og om igjen og om igjen. Og det ble bare verre og verre, men det er vel en slektning til katarsis-historie. Man kommer igjennom det. Jeg husker mine store søstre, det var det jeg gråt mest av. Det var om en ung vakker pike som hadde fått tuberkulose. I et seng på hospitalet, hvor de hvite senger står. Ja. Og vi også i barntimen, husker dere onkel Lauritz? Det var virkelig en ung mann. Altså, han tror jeg var sadist oppi det hele, for han spilte den der Vesleblakken, det var første gang jeg hørte den. Og jeg trodde jeg skulle krepere av gråt, og før sangen ble spilt, så sa onkel Lauritz at nå skal dere få høre en sang, og det er veldig trist. Og han var veldig kristen. Og den er veldig trist, men altså, hvis dere gråter i den sangen, og det håper dere vil gjøre, så bare husk på en ting når sangen er ferdig, at det var en som led enda mer enn Vesleblakken, og han gjorde det for din skyld. Jeg grein. Men det som var så flott, altså, i den tiden, og i all, for det var egentlig kommet flert brutalitet. Altså, det var jo brutalt. Ja, han ble satt i fengsel i dag, han. Ja, han ble gjort det. Ja, og, men likevel så var det en dør åpen inn til et rom som var så breddfullt av tårer, at du kom ikke inn annet med dykkerakk. Så langt ned måtte du, og så mye gråt du, og så befridd var du etterpå. Og den befrielsen, den kan du finne tak i når du sitter og spiller gitar og nynner melodilinjer til. Og du vet at dette her, dette har du skrevet bare med den ene
den ene du drømmer om, den ene du ønsker at skal se deg som den du en gang, I hvert fall. Og så klarer du på et eller annet øyeblikk, et magisk øyeblikk, bare for deg selv, du klarer ikke å bringe det videre, men for deg selv, så klarer du å gjøre din egen kjærlighet og din egen kjærlighetssorg også meningsfull. For det, det, ja. Så. Men det interessant bare det du snakket om, det øyeblikket, fordi det sånne øyeblikk man også på en måte man sitter I tre år og skriver en roman, så må man lete etter noen sånne øyeblikk hvor og kanskje, så, noen ganger oppdager man det bare selv, men det sånne, ikke lykketreff, men det steder hvor tingene går opp, og tingene stemmer, form, innhold, og det man har sett for seg på en måte blir synlig på papiret, og for deg synlig, eller du hører det. Og det veldig interessante øyeblikk, og det kanskje de man jobber for, det de man søker seg mot, det derfor man holder, det energien som får oss til å holde på, tror jeg. Denne veldig triste om den tuberkuløse piken altså I en seng på hospitalet hvor de hvite seng i en sal på hospitalet hvor de hvite senger står var den et slags forelegg for altså du har en tekst som ligner litt på det sikkert I en sofa fra IKEA sitter far og denne mor ja men også de skillingsvisene det er jo virkelig, det var Preussen som kalte det for Almuens opera. Det var et flott titel. For det skrevet av anonyme mennesker, og det skrevet for at folk skulle ha noe godt å gråte til. Og jeg synes det flott. Jeg gjorde jo det med pausposten, som jeg kalte det. Og det var jo veldig ondskapsfulle tekster om daglige begivenheter, dagligdags begivenheter, og men jeg forsøkte å ha veldig veldig ømme og sånne melodier som var gode å gråte til da sånn som da og da jeg har med et gjestespørsmål I går så hadde jeg en middag med en feiret sangpoet fått flere spelmannspriser som en stor beundrer av deg og så glad I dine bøker og så spurte jeg hva ville du spurt om Tønes, han med sånn koga egg. Jo, sa han, tenkte han. Produktiviteten. Lurer på hvordan følelse han har når han skriver. Om man bare føler at det kommer, at det renner ut. Ja, må jeg så må jeg. Altså, det jo ikke... Det er ikke noe voldsomme greier det der. Det ikke... Det var en gang I livet mitt at jeg skrev hele tiden. Ja. Og jeg kan nok komme dit ennå, men nå synes jeg det ganske deilig å bare gå rundt og kjenne på virkeligheten. Altså, når du skriver så mye, så du hele tiden på distanse, ettervis. Men jeg synes det veldig godt å være nær den. Nei, for det skjer jo historier om at du har kommet I plattstudio, kanskje uten å ha alle tekstene helt ferdig, rett skrevet. Jeg har aldri kommet I plattstudio med noe som helst. Det har jeg virkelig ikke, altså. Det er ikke noe vits I. Altså, det å gå I studio, det er som å gå inn på et annet atelier. Altså, det er, og musikeren, hvis du ber flinke folk om å være med deg, så, og de sier ja, så vil du jo høre hvordan de spiller. Du vil ikke fortelle dem hva de skal gjøre. Og så jeg kommer ofte bare med en skisse, en sånn melodisk skisse, og så spiller jeg den for musikerne, og så spiller jeg litt mer og mer, og så tar det form mens jeg sitter der, for panikken en ganske fin hjelper, altså. Og så setter de seg til å spille, og mens de spiller så skriver jeg teksten, og så går jeg inn og synger den, og så går vi videre. Og det ikke noe... Jeg har aldri gjort det på noen måte, så jeg tror det skal være sånn. Og for deg, altså, hvordan ville du besvart spørsmålet? Altså, hvilken følelse det? Fordi du har også, midt oppe I din høye kvalitet, så har du hatt en enorm produktivitet. Romaner, noveller, film, skuespill, dikt, sangtekster. Jeg
Det verste man kan si til meg, det at du så heldig for det, du har lett for det. Jeg har ikke lett for det, og det tror meg. Og jeg synes det vanskelig å skrive, det ofte en, det skal det være. Det skal pina det, det skal ikke være lett. Men jeg ganske disiplinert når jeg først setter i gang, og jeg setter aldri i gang med ting som ikke blir noe av. Altså jeg har ikke begynt på 10 romaner som jeg har kastet etter 300 sider. Og det egentlig, akkurat det har jeg klart å styre unna, fordi jeg, det sånn, et ord som veldig lite brukt og underkjent i den prosessen der å skape en bok, det timing. Når lærer man sette seg ned og skrive boken? Når begynner man på den? Hvis man begynner for tidlig og ikke klar til å skrive den, så vil man sannsynligvis rote seg bort, og boken ødelagt man har, slik jeg ser, du har en sjanse. Så kan man selvfølgelig gå rett opp, masse vi gjør hele tiden. Man har en sjanse, stort sett. Og akkurat det har jeg vært ganske god. Men ellers så jo sånn, jeg kan... Og så det noe med at jeg skifter mellom poesien og romanen, eller novellen, eller gjør disse tingene samtidig, for det appellerer til to holdninger i meg, alt jeg på å si. Den ene den tålmodige delen av meg, som jeg må bruke når jeg skriver en roman, og så den rastløse delen av meg, som liker å jobbe i en sjanger som ikke lettere, men hvor tidsaspektet noe annet. Mm. Altså, det er mulig å få en sang ferdig før lunsj. Ja. Det faktisk prinsipielt mulig, men du kan ikke stå opp og skrive en roman før frokost. Nei. Det helt umulig. Så akkurat det tidsspørsmålet, du kan skrive et ganske fint dikt i løpet av en dag, og lese det for kona den kvelden. Og akkurat de to ytterpunktene der, det trives hjemme. Men dette, her er likevel du et unntak, fordi dere aner ikke hvor mange av Norges mest kjente, seriøse romanforfattere som debuterte med en diktsamling. Det veldig mange. Og på grunn av det jeg skal si etterpå, så skal jeg ikke nevne alle navnene, men når de har fått sitt gjennombrudd med romanen, så kommer det ikke flere diktsamlinger. Mens du, på tross av dine ganske formidable romansuksesser, så har du i 40 år bare fortsatt å skrive og ut i diktsamlinger. Ja, for meg er det en sammenheng mellom romanen og poesien som jeg ikke kan unnvære, rett og slett. Altså, de nærer på hverandre, så det du skriver et sted at av dikt er du kommet, til roman skal du bli, og av metafor skal du gjenoppstå. Ja, noe sånt, ja. Det er noen ganger jeg begynner å tvile på hva jeg selv skriver, men ja, jeg tror noen ganger vi kommer av poesi, og så blir vi sørmer romaner til slutt, altså. Det kan være litt trist. Men er også diktskrivingen din, er det også et språklig verste for? Alt jeg skriver kommer ut fra det samme verkstedet. Samme språket, de samme bildene, samme kulepennen. Men det er det tidsaspektet som er annerledes. Og jeg kan ikke unnvære noen av dem. Apropos verksted, jeg vet det er mange skrivende i salen også. Og det er et ganske sånn konkret spørsmål jeg har lyst til å stille til dere begge. Når dere jobber med, altså fordi dere både har skrevet dikt og sangtekst, når dere jobber med en poetisk tekst, får en idé, et bilde, whatever, kan det i en veldig tidlig fase være at dere må ta nesten et valg om det skal gå liksom på vers, eller om det skal skrives helt ubundet? Eller liker det der allerede? Ja, det er verre enn som så. Det er det første, i hvert fall for meg, som jeg må avgjøre for meg, da, er hvis jeg får en idé til et eller annet, og det er, skal jeg fortelle noen om noe som jeg synes er fryktelig fint? Altså, jeg kom på noe, jeg er så sladderaktig, jeg er så pratsom, sånn, så min første innskytelse er da, dette må jeg bare fortelle noen. Og så vet jeg at hvis jeg gjør det, så kommer jeg aldri til å bruke det. Kommer jeg aldri, for da har jeg ødelagt det. Det er som, ja.
Og det det, og det så jeg klarer ikke, ja, jeg klarer jo da holde kjeft da, og så gå heller og jobbe med det, men det synes jeg utmåtelig pinefullt, og da tenker jeg sånn som, og jeg skriver bare enkle små sanger, ikke sant, små tekster, men jeg tenker hvordan verden overlever med å skrive en hel roman uten å kunne sladre til noen, altså det Ja, det holder hardt. Ja, det gjør det. Ja, men jeg kjenner meg veldig godt igjen med det, fordi jeg har sett nok romanen forsvinne over kafébord, altså ja. Snakket bort. Ja. Og akkurat der, for eksempel med den siste romanen som kom ut nå i høst, Magnet, som ja. Tok meg 3 år å skrive, da bestemte jeg meg 100% dette skal være, fordi jeg var i en ganske sånn spesiell situasjon også, jeg var ikke sikker på om jeg ville klare det til. Men jeg sa, det skal jeg i hvert fall, jeg skal ikke si dette til noen. Kona min vet at jeg går opp og skriver, men jeg skal ikke si til henne engang hva jeg holder på med. Og hun kan dette her, så driver ikke maser, og heller ikke forlaget mitt, heller ikke familien eller noen. Og det var egentlig en veldig god følelse, for det å ha noe helt for seg selv. Og det blir en sånn nesten, du skal beskytte og bli altså, sånn litt forbannet på den. Altså, du skal liksom vise verden etterpå. Se her hva jeg har holdt på med. Ja. Og jeg var veldig redd for at liksom, med en gang man begynner å snakke om det, så begynner den å lekke. Mm. Og så sånn, går høl på den, og så begynner den å renne ut til alle kanter, og så er det ikke noe igjen. Luften går ut. Alt går ut. Så akkurat det der å holde noe veldig tett inn, kortene tett inn til kroppen, det er veldig viktig. Ja, det er nok det, men ja, og det veldig beundringsverdig å klare det, og da... Nei, jeg var ikke god å ha med å gjøre når jeg gikk på tredje år, altså. Det må jeg si. Nei, men da vil jeg tro at det første gjør etterpå er å få en lang turné med Norsk Utflukt, sånn for å kunne sladre om absolutt alt fra scenen. Ja, etterpå så må man i hvert fall... Etterpå er det veldig hyggelig å dra ut på turné. Ja, det vil jeg tro. Men deg, Håvard, du er jo bakmann for så mange store suksesser i Norge, men du får ikke hverken fremføre det eller noen ting? Nei. Nei. Du har gitt ut platen nå. Ja, jeg får jo sitte her da. Ja, takk skal du ha. Det er du som inviterer, det er veldig pent av deg. Jeg tenkte på å sende det samme spørsmålet over til deg, Lars. Altså, i din nye diktsamling som kom nå nylig, Cargo, så er det jo... viser du både behersker det altså det tradisjonelle moderne diktet men du åpner jo med sangtekstaktige absolutt alt skal med stort og smått høyt og lavt tørt og vått og da tenker jeg det spørsmålet har du noen gang begynt med tekst og så må du gjøre et valg skal dette være liksom rim og rytme eller Nei, valget kommer egentlig altså det valget tar man ganske fort det ikke noe man tar sånn langt utediktet holdt jeg på å si men det et eller annet i den rytmen man anslår allerede i det første ordet eller de første stavelsene som på en måte inviterer til den ene formen eller den andre og jeg minner om jeg har en sånn barnslig glede over å skrive i en bundet form og beundrer de som mestrer det håndverket og den kunsten som det er. Og det er jo noe jeg må igjen få lov til å si det. Til Oles tekster, altså en tekst må være en god tekst. Og da sangtekst må være uanstrengt. Den må flyte som en... må ikke være noe hakk. Det må... Altså bare lydene på de forskjellige ordene må velges. Og der er Ole utrolig en mester, vil jeg faktisk si. Og han jobber også med en sånn rare innrim som gjør at... Og innrimmene er noe man nesten ikke merker seg. Men du hører det likevel, fordi det er en sånn klang som glir gjennom en tekst og gjennom en sang. Så når man studerer tekstene til Ole nøyere, og ikke bare lytter på dem, så vi må finne alle disse virkemidlene. Og det er en hel lærebok i seg selv. Så alle som skal skrive sangtekster i dag, unge folk, hører på masse musikk selvfølgelig, men... Og sette seg ned med paus-samlede verker, det lærer man mye av, altså. Mm. Ja, hva skal jeg si? Det er også, jeg merker, i din foreløpig siste rene diktsamling, så også er det
du bruker sånne løpende rim, altså trestavelsesrim, for eksempel hjem for meg og frem for meg. Og det så mye, altså, og da det jo sånn, du hører jo melodien. Og det digg, og det rim på som veldig fremmed for en bokpoet. Ja, altså, rett og slett, som helst ikke skal rime i det hele tatt. Nei, nettopp. Og det på en måte sangjerns poesi, vil jeg si. Arnulf Øverland sa jo at rime er et nytelsesmiddel, og det vel antagelig derfor det nå blir forbudt. Jo, men det også at altså, den rytmen som ligger altså, det jo pulsen, det jo, vi glir ut i en annen, blir et annet folk som begynner å lytte til pulsen. Og den måten å rime på for meg, så det en veldig... Det jo en lek, det en voksen lek, rett og slett. Ja, jeg liker det, rett og slett. Jeg kjenner fysisk at dette har jeg fysisk glede av. Barn elsker jo rim. Ja, de gjør det. Ja, der har dere en annen ting til felles. Nå holder vi oss stadig på verstedet. Fordi dere har drevet med en aktivitet som jeg kaller Scrabble for viderekommende. Gjendiktning. Ja. Du har gjendiktet Jim Morrison, men du har også gjendiktet tradisjonelle rocketekster. Du har jo påtatt deg liksom det nakkeknekkende prosjektet du var å gjendikte Halleluja av Leonard Cohen, og på en glimrende måte. Ja, det var så morsomt for at Halleluja er jo en fantastisk sang, og det er en fantastisk tekst, men du ser at det er så ofte... Eller si på en annen måte, jeg føler meg uvel hver gang jeg ser sangere, særlig i flertall, som må lukke øynene for å virke sjelfulle. Og når de sitter der og er sånne små klumper, sånne, og de sitter med lukkede øynene og synger halleluja, halleluja, da får jeg lyst til å gjøre det på en annen måte. Trekke den tilbake. Rett og slett trekke den tilbake. Ja, for det jo en veldig alvorlig... Det en hyllest til antihelten og den frafallende. Ja, visst det også. Men vanskelig også, fordi at i hvert vers så skal noe rime på... Det utrolig komplisert tekst. Ja. Men du klarte det. Jo, det er ikke så... Men det var ikke gjort bare i taxien på vei til studio. Nei, det var gjort i en taxi på vei til Rockefeller. Det var Jens Pikene. Det skulle være for Jens Pikenes julefest. Og så var det da Kjetil Rolnes som da sa at jeg skulle synge den. Og så fant jeg, liksom, jeg fant løsningen i drosjen på vei ned til Rockefeller. Og da, det er jo det, det kjenner du til, både vi kjenner det til alle, at det er jo løsningen som tar tid. Ja. Det å arbeide, det er litt... Nå er det først løsning. Ja. Og så har du gjendiktet Khalil Gibran. Ja, det er jo den libanesiske poeten. Det var flott. Ja, profeten og... Ja, vakre tekster, viktige tekster også. Ja. Det er jo det som er så fantastisk med å få lov til å gjendikte noe, det er at du kommer nær noe som du aldri ville møtt på den måten. At du må kjenne ditt eget språk godt nok til å gi deres liv mening i ditt land. Det er ganske flott, det. Det er et stort ansvar. Ja, det er det. Enormt ansvar. Hvordan har verden klart å bli Morrison? Morrison skrev jo mye hva man kan kalle bokpoesi ved siden av sangtekstene sine, og han, det var jo på en måte det som ble tragedien hans. Han ville gjerne bli feiret poet i Paris, og ikke alkoholisert rockestjerne i California. L.A. Og det ble hans bane. Men Doors og Jim Morrison fornyet også rockepoesien og utvidet rockepoesiens og sangens format, vil jeg si, med lange, episke og poetiske tekster. Og når vi inne på Leonard Cohen, så var jo han også på 60-tallet i liksom de formative årene ekstremt viktig, helt opplagt. Men mine første litterære forsøk, det var ikke egne ting, men det var å prøve å
lage norske versjoner av Beatles-sanger. Det var min vei til bokhyllen, ja. Det var min vei til poesien, det var gjennom og forbi platespilleren. Husker du nå bare, husker du noen av de løsningene? Nei, jeg ga nok opp mange av de som gikk på rim, men så med Sergeant Pepper så hadde jo George Harrison noen tekster Within You and Without You som var, ikke krevde det rent tekniske, håndverksmessige ved å gjendikte dem. Og de puslet jeg med i noen år, holdt jeg på å si. Men det å gjendikte er... Jeg har gjendiktet også uten at det har kommet ut, for det fikk ikke rettigheten til det. Tom Waits sanger. Og Tom Waits er jo også en sangpoet som har betydd mye for meg i senere år. Men der var det på den måten at man, for å få rettighetene, så måtte jeg først ta en tekst, oversette den til norsk, eller gjendiktet til norsk, og så måtte den norske teksten gjendiktes til engelsk igjen, og så sendes til managementet for å bli kontrollert. Og det orket jeg ikke, rett og slett. For det er helt meningsløst. Ja, det er litt synd, synes jeg, fordi at det er bare en sånn kutyme. Det er veldig synd. Han er veldig proteksjonistisk mot tekstene sine, og disse Tom Waits-forestillingene som har vært på Oslo Nye, der har jo man plutselig brutt ut i engelsk sang innimellom, fordi de ikke har fått lov til å gjendikte det. Og det er vel, det er ikke bra, altså. Nei. Det er synd. Det er kjipt. Det er dårlig. Ja, altså, for det er sånn, man gjendikter alle verdens store poeter til alle språk. Det er på en måte poesiens gevinst og poesiens gave. Så det er bare tull. Ja. Vi er enige om det. Ja. Men nå fikk Vedel noe stygt å si om Tom Waits også, da. Han er en kjip jævel. Ja. Fantastisk i tekstet, men du er en kjip jævel. Tenk på, det er vanskelig å se for seg i dag at altså, Morgenbladet 100, det var jo et utvalg av Norges mest anerkjente yngre og eldre artister som selv skulle avgjøre hva er de viktigste 100 albumene som er ute til Norge. Og der kom jo både ditt debutalbum der ute der inne, og ikke minst Skagman, svært, svært høyt opp på den, i den kåringen. Tenker jeg på det, da de utkom, jeg var inne og sjekket VG, det var liksom ikke sånne kioskveltere som det heter. Altså, Garman, den var inne på VG-lista i 2 uker med 19. plass som høyeste plassering. Ja. Jo, men det er... Nei, jeg har jo aldri vært noen kioskvelter, så jeg har jo aldri hatt... jeg har aldri vært noen storselger av plate. Jeg solgte masse av den aller siste. Den har solgt mye. Ja. Men det er jo... Det var jo da jeg sa for at jeg skulle slutte. Men allikevel, altså, jeg synes det har vært flott sånn, jeg. Jeg synes det er veldig... Jeg har... Jeg mener ikke å være innvilsen når jeg sier, men jeg vet at jeg har, ikke så voldsomt svært, men jeg har et veldig trofast publikum, og jeg vet at jeg har av og til i enkelte menneskers liv betydd noe for dem gjennom noe jeg har laget. Mm. Og hvis man setter strek der, så er det ganske mye det. Mm. Men dette med mengde, det har liksom aldri, det har ikke vært min greie. Og, men det må jo være... 40 år etterpå, så er det et samlet artist-Norge som sier at dette var viktig. Dette er viktig. Ja, men så flott. Ja, men så kjempefint. Jeg var jo med og spilte inn dette her, så jeg husker godt at det var moro. Og, men det er ikke noe voldsomt greier. Men jeg synes at det er... Nei, jeg skulle veldig gjerne... Jeg skulle ikke veldig gjerne vært Lars, men jeg skulle gjerne... vært Lars for en dag, så kunne du vært meg for en dag. For jeg synes at det som du har gjort er så vanvittig stort, og det angår så mange. Og det å se inn i den kilden hvor alt dette kommer fra, for at det er jo hvor mange fortellinger er det snakk om i alt? Altså, det er jo hjelp med, det er en mellomstor europeisk by. Ja. Og alle har en historie å fortelle, og alle historien blir tatt på alvor.
Og alle blir fortalt med kjærlighet også. Og det synes jeg stort. Og det, jeg skulle gjerne hatt en titt inn i det hodet som fant på det. Det en veldig interessant opplegg til en novelle, dette her. Ja. Den dagen Lars fikk være Ole. Ja. Ja. Du har jo allerede skrevet. Nå har jeg allerede sagt at det var dumt. Ja, det var dumt. Ja. Men, nei, men det interessant, det der. Men, og det jo samme. Altså, man kaster ting ut i verden, og så kan folk på en måte gjøre hva de vil med. Og jeg har også noen sånn lesere som veldig sånn definitiv i sin lesing og betyr noe for dem, og det er viktig, det er dem man får en form for næring av. Men jeg ble stoppet på gaten, og det er ikke så lenge siden, og jeg som har lest alt av meg da, så har han funnet ut at når Barnum i Halvbroren får juling på Riddervolls plass i Oslo, så er jo de der fire gutta fra Beatles like rundt hjørnet. Hva sa jeg? Hva mener du? Jo, for han hadde samling dette her. Så i bildet oppe i Uranborg skole, Ulaparken, og det jo bare, hvis de hadde syklet ned Riddervollsgate, så kunne de reddet ham. Og det var sånn svimlende å tenke på. Så jeg tenkte, hvis jeg nå, på mine eldre dagene, hvis jeg ikke har noen flere romaner å skrive, så er det en idé, altså, samle alle de figurene mine, ja. Og så lage en sånn hvor alle møtes. Ja, men det var jo bare, det. Kanskje på Riddervolls plass. Mm. Ja. Det var jo det Walt Disney gjorde i den episoden jeg refererte til, hvor Mikael Husk dukket opp hos Donald. Mm. Ja, er ikke Kurt Vonnegut også? Så det er avslutning hvor alle gjestene kommer og tar også et oppgjør med forfatteren. Mm. jeg får bare spørre om en ting, og det er, hadde du Gjermundsen som lærer på Katta? Nei, på Uraniborg? Tigerulle? Nei, men vi hadde som vikar. Ja. Og han som tok øre og... Ja. Og klasseforstanderen min, han. Var han det? Ja, i et år. Han var fin. Han var fin. Han var snill mot ørene dine, da. Ja, jeg brukte briller, sånn. Så han kastet et skap, vet du noe? Han var sterk. Ja, han var kjempesvær. Og en sånn lærer, den gamle, gode typen fra den tiden da lærerne hadde lov til å banke opp barna. Og vri ørene av dem og sånn. Uranen på skole, Ole Gjermundsen heter han. Tigerulle ble han kalt. Tigerulle. Ja. Han hadde en spesialitet. Jeg tror jeg skriver om han i Beatles, ikke sant? Og han vrei ølet rundt, og så løftet han litt opp fra bakken etter det ølet. Du så ikke ut, vet du. Det var helt forferdelig. Men det der med å sette ting ut i verden, holdt jeg på å si, det synes jeg så interessant med sanger. Ja. Og når vi snakket om Halleluja, jeg synes jo den mest fantastiske... Altså sånn coverlåten av den, det er Jeff Buckley som synger, som er, jeg vet ikke om den, hvis de ikke har hørt det, så check Buckley. Ja. Jeff Buckley døde alt for tidlig, men en helt vidunderlig versjon av Halleluja. Men dine låter, er du glad i coverlåter som lages av dine ting? De angår meg ikke lenger, på en måte. Nei, okay. Jeg har ikke noen sånn beskytterinstinkt i forhold til dem. Jeg er glad hvis noen kan bruke dem til noe. Det er kjempefint at det blir brukt. Som vet, vil... Har du noen innflytelse på tillatelse? Altså, er du i en posisjon til å legge ned veto hvis det er noe du får en veldig dårlig følelse? Eller? Det har ikke jeg tenkt på, ja. Det håper jeg ikke. Jeg skulle ønske at hvis han først har laget noe og gitt det fra seg, så tilhører det alle. Ja. Apropos Halleluja, så hadde Newsweek nettopp en sånn 10-siders gjennomgang hvor de evaluerte 60 coverversjoner av Halleluja. Jeff Buckley kom veldig, veldig høyt. Og jeg tenker på det. Kanskje noe av det nærmeste vi har kommet, det fenomenet i Norge er jo mitt lille land. Ja, det er sant. Mm. Ja, det er spilt inn av mange. Ja. Og du har aldri måttet gå bort og skru ned lyden på radioen? Det var en gang jeg har gjort det på TV-en, og det var, jeg kan ikke godt si det, for hun får så mye skryt ellers, så det er Susanne Sundfør. Hun spilte den i Domkirken, en sånn minnehøytid. Mm. Og det synes jeg var så pompøst at lengre fra meg selv enn det har jeg aldri vært. Men det er hennes valg, og det er fantastisk at hun kan gjøre det på en måte, at hun finner sin måte å gjøre det på. Og det om jeg
hva jeg synes, har ikke, det spiller ikke noen rolle. Mm. Jeg er ikke med I sangen lenger. Nei, nei. Den lever sitt eget. Du gjør det, men det er sånn, du opplever det når folk tar tak I det du har laget også. Mm. At på et eller annet tidspunkt, ikke å snakke om deg, altså, ja, du skriver, Morten Harket synger, mm. det er ikke ditt lenger. Nei, på ingen måte. Nei, så det er litt vakkert også, altså. Ja, jeg synes det. Jeg synes det. Det det. Jeg leste et lite vers av Lars I stad. Får jeg lov til å lese et lite vers av deg også? Ja, gjerne. Jeg tror du aldri ville spørre. Det blir boken. Ja. Noen dikt hemmelige. De ligner hverandre. Drankeren riper dem med en negl I borduken rundt en flaske amontillado og en pils. Barnet klorer dem med en spiker I murpussen. Et sted I byen. Går en narr omkring og ringer med bjellene. Mm. Og så, 3 år etterpå, så utgir du en roman. Jeg husker hva jeg leste og med store øyne og syntes var, det går en narr gjennom byen med ringlende bjeller. Mm. Og så har jeg tenkt på, du har I noen intervjuer fortalt at altså, du kom jo fra en familie med generaler og store... Og selv om et slektsmedlem også Henrik Ibsen, så fortalte du at det var ikke noe automatisk aksept for at du skulle bli musikant. Nei da, nei, tvert imot. Det var, nei da, det var det slett ikke. Nei da. Så ligger det, altså denne narren du beskriver, det også poeten? Ja, det trubaduren? Det. Ja, det det. Og for meg var det det. Men... Jeg hadde jo en onkel, han død nå, men jeg var veldig glad I ham. Men jeg var alt for dårlig til å vise ham det, men han var helt nådløs. Han var utrolig skarp, altså. Og han sa jo til meg at den eneste grunnen til at jeg ikke har omkommet av sult, det at jeg har kommet et nytt og kjøpekraftig publikum fra kloakene. Når du har onkeren din som sier det til deg, så du... Ja, han sa det om dine... Ja, han sa det om meg og mine ting, ja. Altså, en syn at jeg overlevde det, var at det kom til et nytt og kjøpekraftig publikum fra kloakken. Men samtidig, når folk sier noe sånt til deg, det han ikke var klar over da, det var at han ga meg en grenseløs frihet til å gå og søke dette publikummet, og finne dem da. Og... Men han var et godt menneske, altså. Fikk han oppleve 80-tallet hvor du kjørte I en veldig fin Jaguar? Ja, han gjorde det. Nå, en second hand brite, ser jeg. Den Jaguaren var det jo flere som reagerte på, fordi at du kan si blant norske kunstnere med røtter I 70-tallet, så var det jo helt... Altså, det var jo nesten litt blasfemisk at en norsk kunstner skulle kjøpe Jaguar. Ja. Men da husker jeg du svarte at, ja, men Jaguar ingen bil. Det en skulptur. Ja, men det var sant. Ja, det det. Ja, men det vi jo utrolig heldige, altså vi må si både alle vi tre heldige som kan sitte her hvor vi sitter nå, for den veien har vært så egentlig så lett å gå at det kjennes ikke ut som vi på noen tur I det hele tatt. Vi er veldig, jeg har snakket med meg selv, og siden jeg skal si noe stygt, altså jeg føler at jeg bortsett til en grad som overhovedet ikke tilkommer meg. Altså jeg har vært så... Dette yrket eksisterte ikke da jeg begynte. Og det ble til underveis. Altså det ble til I nært samarbeid med kemneren. Og nå det et yrke, nå er det greit, og så kan man til og med risikere at man har noen som kommer bort til deg på åpen gate og sier at de liker deg. Og så tenkte jeg hvilken gave det å oppleve noe sånt. Og jeg føler at dette her jeg står I gjeld til absolutt alle på dette her, og skulle gjerne gjort det om igjen. Jeg har noen spørsmål når det nærmer seg slutten, litt av personlig nysgjerrighet også. Tenk på at det var, du hadde en musikalsk viktig fødselshjelper og en litterær, og begge het Alf. Ja. Konsulent for denne boken var vel Alf Prøysen? Ja. Og så vet jeg også at Vestfold viser kunstneren Alf Kranner.
Ja. Det betyder väldigt mycket. Ja, det betyder enormt. Betyder väldigt mycket och jag tänker på det här det det kortaste diktet I denna debutsamlingen. Det går sån. Ja, det heter Morgenhaiku för Alf. Ja ja. Ja ja. Pizza. Men är det då Alf Kranner eller Alf Fresen? Det är absolut Alf Kranner, ja. Ja, ja det är det. Det var ja, det är också fantastiskt att du har såna folk som Alf Kranner gående runt I ett land. Och han öppnade också dörr för mig och säger jag har varit jag är ett produkt av andra människors gavmildhet. Och hur man kunde visa mig ja Jean Genet och öppna den franska delen av litteraturen. Och Baudelaire och hela Sverige vad som är där. Mm. Jag har varit urban sedan medeltiden alltså 1500-talet. Och alltså men Alf Kranner han sånn som har sån läggning och ge bort allt han vet och kan. Och det är inte bara mig men alltså hela den visebølgen absolut alla vi står till knäs I hjälp till Alf Kranner alltså. Och han är beskeden så han håller sig fullständigt I bakgrunden. Men utan Alf hade det I hvert fall inte varit någon mig. Det är helt säkert och svårt få av de andra också. Vi är inte särskilt flinke till att tacka bakover I tid här I landet. Det är lite dumt. Vi borde bli flinke till att tacka varandra. Vem vill du tacka som är viktig litterär och musikalisk? Alltså det först så var det del träff som är det viktigaste ögonblick I min karriär det är jag sände manuskripten mina runt omkring när jag var I slutet av tenåren och 19-20 år till olika förlag och fick den mer eller mindre urört tillbaka men så stansade de på runden på hos det som då hette Kappelen förlag I sin tid och det var I 1976 och där hade då jag till och med sent in två manuskripter och så var det en konsulent som också var dikter som fant att okej han kunde se ett land här och det var Kolbein Falkeid ja. Och det alltså det träffade liksom att jag som helt ung ufärdig författare möter den det blicket och den kunskapen och klokskapen det tänker jag ofta på fader eller mycket har varit annorlunda så vi inte han hade haft ja. En annan ja, Kolbein sån alltså på det där och det är ett fint ögonblick att tänka på det är sån evigt tacknämlig för. Skönt vad du menar han slapp oss I ett ubevakat ögonblick med igen på Kappelen. Men jag tänker också Kolbein Falkeid som också har han är en stor bokpoet men han har ju också de sista åren visat som en väldigt stor sångpoet. Mm. Ved å forsyne tekster alltså skrive tekster til vamp. Ja, och det beundrer jeg ham på. Absolutt. Og det jeg tror det også det altså Kolbein jo kanskje en av de få nålevende poeter som faktisk brukes. Ja. Og det har noe med hans nærhet til sangtradisjonen og til den det beste I den folkelige poesitradisjonen. Noe som også Hans Børli hadde, ja. som også betydde mye for meg på tidlig tidspunkt. Det var to forfattere på den tiden, Jan Erik som egentlig skulle vært der, som åpnet enormt mange dører til rom jeg ikke helt visste om, men I like stor grad Hans Børli, som var en helt annen gren av det poetiske treet, som betydde veldig mye for meg, med altså indeligheten og også noe av den nøkterne sentimentaliteten som var viktig for meg. Jeg tenker på det, noe som særpreger norsk boklyrikk etter krigen jo at mens de fleste andre europeiske land etter krigen så sluttet man å skrive tradisjonalistisk, fordi det som hadde skjedd var så forferdelig. Holocaust, Hiroshima, altså
Mens i Norge så fikk vi en slags 20 års sentradisjonalisme, hvor store poeter fortsatte å skrive i et tradisjonelt formspråk, egentlig veldig sanglyrikk dikt. Men med alle disse grusomme erfaringene fra krigen. Og det var jo Inger Hagerup, det var tidligere noe Hofmo, og det var Jens Bjørneboe og hans dikt. Og der tenker jeg på i en rolle nærmest som plateselskapseier, så gjorde du noe helt, ja, som fortsatt har sett spor ved at du hentet Bjørneboe til å framføre ett, altså sine dikt med musikk. Ja. I 1976, ja. Ja, nei, det var da hadde jo Jens hadde kjøpt huset mitt på Veiland, som bodde der. Og jeg var veldig bekymret over hvordan det gikk med ham, for da var han inne i en veldig vond periode av livet sitt. Og den hadde pågått i flere år. Og så tenkte jeg at hvis man minnet igjen, og da var han ferdig med Bestialitetens historie, og så tenkte jeg at hvis man minner Jens om den andre siden av ham, om lyrikken, og så kjente jeg da disse svenske jazzmusikerne til, altså band til Arne Domnerus og Bengt Hallberg. Og at han kunne lage innspilling med egen dikt og de musikerne som jeg kunne gå god for. Og for kanskje å vekke opp den andre siden, da. At ikke bare om bestialitet alt sammen. Og så snakket jeg med Jens om det, og han sa at han kunne gjerne tenke seg å være med på det, forutsatt at komponisten var Mozart. Og så sa jeg, Mozart, han lever jo ikke lenger. Jeg har nettopp sa han som hadde dritt i det. Og så spilte jeg, bestemte han på hvilke dikter jeg ville han skulle lese. For han var ikke interessert i noen ting. Og så fikk jeg bandene til, de hadde konsert i Oslo, og så spilte de inn, jeg tror det var 16 låter, jeg. Og så sa jeg til Jens at nå har Mozart vært her og gått igjen, men nå kan du komme og lese. Og så kjørte jeg og hentet ham på Veiland. Flere turer da. Og så leste han, og så satt jeg og mikste sammen, og ga ut platen, og Jens døde natten vi var ferdig med å mikse. Så han fikk aldri hørt den. Nei. Men det er en veldig, den jeg har hørt den en gang etter at jeg var ferdig med den, men jeg tror ikke jeg orker å gå tilbake til den. For det er ja, du hører at det er et menneske som har hatt vondt nok. Jo. Og da synes jeg også at det er nok så ekkelt i ettertid å se hvor lett bytte han da blir for alle mulige slags fortellinger og historier og vinklinger. At man har egentlig nok noe å leve i dette livet, og man ikke skal oppstå som vinkling på toppen av det hele. Han var en fin mann. Men det albumet, ja, det merker jeg fra helt unge mennesker i dag, som ikke kjenner så mye til hverken forfatterskapet eller livet hans. Nei. Det albumet betyr veldig mye. Det er godt å høre. Så det, der var du med på å skape noe som bare lever sitt, sitt eget liv, akkurat som noen av sangene. Og, som alt det andre. Sånne tekster som er blitt uten at, hvor er det blitt alle gutta, ja, og mitt lille land. Og jeg tenker på at nå har vi vært så heldige, og altså to av de store poetene vi har i dette landet i dag, som har klart å forsyne vår kollektive hukommelse med noe fellesstoff. De har vi nå hatt besøk av, og da takker vi dem. Og så tenkte jeg, hvis ikke dere har noe spesielt på hjertet, så kunne vi begynne å runde av. Si tusen takk til alle som har kommet. Tusen takk til dere alle. Thank you.